Formler er en del av pensumet vårt, og formler, det har vi også bruk for en del andre fag, ikke minst for eksempel fysikk. Så vi skal kikke litt på nå, hvordan vi opererer med sånne formler. Og da tar vi bare utgangspunkt i en formel vi kjenner fra tidligere. V er lik pi ganger r i annen ganger h. Dette her er formelen for å finne volumet til en sylinder, der hvor vi har radiusen på høyden. Og la oss bare se på et eksempel. Hvis vi har en sylinder som er 1,2 meter høy, og radien i grunnplaten er 40 centimeter. Vel, hvis vi da skal finne volumet av en slik sylinder som har disse tallene her, så gjør vi gjerne følgende. Vi noterer opp da disse her to variablene vi har i denne her formelen, altså radiusen r, så setter vi da den lik 40 centimeter. Men når vi driver med formler, så må vi alltid passe på at det er samme type enhet på alle disse her. Så du kan ikke operere med centimeter på radiusen og meter på høyden, for eksempel. Enten må det være centimeter på alt sammen, så får du svaret kubikk centimeter. Eller så må det være for eksempel meter på alle sammen, og få svaret kubikk meter. Så derfor så, når vi har 40 centimeter, så gjør vi det om til 0,40 meter. Og høyden, den er altså oppgitt til 1,2 meter. Da er altså h lik 1,2 meter. Og da er det ganske enkelt. Dette har du sikkert gjort mange ganger før. Da setter du bare inn disse her verdiene her inn i formelen din. Så da blir sendet slik ut. Altså volumen blir da pi ganger 0,40 i andre ganger 1,2 kubikkmeter. Og regner vi ut det, så får vi 0,60 kubikkmeter. Det er volumet til denne sylinderen her. Og dette er da typisk for sånne formeloppgaver. Du får tall, og da setter du den bare inn. Det er relativt enkelt når det er sånn rett frem. Men det kan også være andre typer oppgaver. Så bare se på denne her eksempelet her. Her har vi igjen samme formelen. Samme type sylinder, ikke sant? Men en sylinder som her får vi oppgitt at den har volumet 0,010 kubikkmeter. Og radien i grunnplaten er 0,15 meter. Finn høyden til sylinderen. Altså vi kan finne høyden utifra volumet og radiusen. Og det vi gjør da, på samme måten, vi skriver da inn det vi kjenner. Radiusen er 0,15 meter, altså r. Og v, volumet, er da 0,010 kubikkmeter. Og så setter vi bare det inn i formelen, og så får vi det uttrykket her. Men nå har vi en h her, det er jo den der her h-en, altså høyden vi er ute etter. Så dette her ender nå bare opp som en ordinær ligning. Vi kan skrive det opp uttrykket her igjen. Vi er vant til i ligningen at det står x, men det kan likevel stå h og spille ingen rolle. Vi skal finne ut hva nå h er lik. Og det vi gjør da, det er ganske greit når det står slik. Ja, da deler vi på pi ganger 0,15 i andre. På begge sider er likesteine, slik vi er vant til når vi regner med ligninger. Når vi gjør det, så ser vi at da forsvinner dette her når vi får forkortet det bort. Så står vi igjen med h på ene siden, og så har vi et uttrykk her på andre siden. Og da er det ganske greit. Da snur vi bare om, så vi får h på den siden, og så regner vi ut dette uttrykket, og vi ender opp med 0,14. Og her var det meter vi opererte med, så høyden er altså 0,14 meter på denne sylinderen her som vi drev å regne ut på. Vel, det var da variant nummer to når vi har sånn typiske formeloppgaver. Og vi kan nå se på at vi samme formel enda en gang. Men det hender at vi får da spørsmålet for eksempel, finn en formel for H. For oppgitt en formel, og så vil man da ha oss til å lage en ny formel. Dette er en formel for å finne V, men nå skal vi ha en formel for å finne H. Og det vi gjør da, er å bare bruke alt vi kan, algebra og ligningsløsninger og sånne ting, akkurat samme tankegangen. Vi starter altså med formelen vår, men vi vil få fjernet dette her som vi står inn med H på ene siden. Og da er tankegangen lett. Vi deler med pi r i annen, for da blir vi jo kvitt det som står foran H-en. Men deler vi på ene siden, må vi dele på andre siden. Og det er greit, da forsvinner dette her, så vi står inn med h på den siden. Og
Da er det greit, da snur vi bare så vi får H er lik. Og det var akkurat det vi var ute etter. Finn en formel for H. Ja, da har vi funnet en formel for H. Altså, V delt på pi r, ja. Det er en formel for å finne H for en sylinder med oppgitt volum og radius.